Hei, navnet mitt Eirik Irgens, og jeg professor i utdanningsledelse på NTNU. I det foredraget her, så vil jeg først og fremst henvende meg til lærere og skoleledere som er opptatt av å utvikle sin skole til beste for arbeidsmiljø og læringsmiljø, og som er motivert av at forbedringene ikke skal bare være begrenset til enkeltlærere, men skal komme hele skolen til gode på en slik måte at det forhåpentligvis blir varig kunnskap. Noenlunde varig kunnskap i hvert fall. Vi har så mange gode intensjoner i norsk skole. En del av de intensjonene kommer til uttrykk gjennom nasjonale satsinger og forbedringsprogrammer, som vurdering for læring, bedre læringsmiljø, ungdomstrinnsatsinger, ny giv, og så videre, og så videre. Og vi har lokale gode tiltak, forbedringsprogrammer som settes i gang, tiltak som de enkelte skoler setter i gang for å få redusert mobbing, få ned fravær, få bedre gjennomføring, få bedre læringsresultater, og så videre, og så videre. Av og til kan det være et misforhold mellom gode intensjoner og hva vi i virkeligheten gjør. Og selv om vi mener det oppriktig, så kan det være vanskelig å få en effekt ut av våre tiltak, slik at den effekten ikke forsvinner. Og det skal det foredraget her handle om. Og jeg vil bruke den modellen her, og jeg vil bruke den som en linse som vi kan se gjennom, som en optikk. Enhver modell er en kraftig forenkling av virkeligheten. Så denne modellen vil ha sine svakheter, den vil ha sine sterke sider. Prøv å vurdere hvordan den kan brukes til å se gjennom. Kanskje for å se noe som vi ikke har sett så skarpt tidligere, men som vi nå kan sette ord på, åpne opp for, reflektere rundt. Modellen, som du ser, beveger seg fra individ nederst og opp til organisasjon. Og den består av 5 trinn. Den prøver å illustrere en læringsprosess som går fra at noen blir påvirket, for eksempel av nye ideer, nye tanker, ny teori, ny kunnskap. Det er situasjonen her og nå, når du sitter og følger med på dette foredraget. Kanskje sitter du alene. Kanskje sitter du i gruppe sammen med andre. Uansett, så lenge det ikke blir en form for samhandling, så er situasjonen din, selv om du sitter sammen med andre, at du sitter der som individ primært. Læringsprosessen din så langt er primært individuell. Og jeg påvirker det. Den påvirkningen vi blir utsatt for kan skje på mange ulike måter. Gjennom etter- og videreutdanning, opplæring, kurs, det å delta i prosjekter, og det kan være andre opplevelser vi har, der vi blir påvirket av nye ideer, tanker, ny kunnskap, og så videre. Og mange av de gode intensjonene som viser seg i form av forbedringsprogrammer, tiltak, skoleutvikling og så videre, baserer seg på forsøk på å ta i bruk nye ideer og nye tanker. Vel, noe av det vi blir påvirket av kan føre til en form for innlæring. Noe av det jeg sier nå, noen av begrepene jeg bruker, kanskje denne modellen her, kan du gjengi. Muligens. Da har det skjedd en form for innlæring. Du kan tegne opp modellen. Du kan bruke noen av de begrepene. Men det i seg selv forteller lite om hva du har forstått. Og det forteller lite om din innsikt. Det kan være en form for papegøyelæring. En memorering. Så det i seg selv kan være viktig at vi får tilgang til nye begreper, nye modeller og så videre. Men alene er det ikke nok
for at det skal bli en læringsprosess som skal føre til en forbedret praksis og ny innsikt, da må vi også opp på det nivået her som kalles kunnskapsutvikling. Og med kunnskapsutvikling så handler det om å sette det vi nå har lært om inn i en sammenheng og i en kontekst. Og sammenhengen kan være ja, det du kan fra før. Hvordan utfordrer de nye tankene det du har lært fra før, den kunnskapen du har primært brukt så langt i din yrkesutøvelse? Og det kan handle om å sette det vi nå har lært om inn i en lokal kontekst. Hvordan utfordrer det vår måte å drive skole på, vår måte å tenke god undervisning på, våre tradisjoner for samarbeid, våre forestillinger om hva det vil si å være en profesjonell lærer eller utøve ledelse? Det er en form for spørsmål som handler om refleksjon. I den formen for refleksjon så skjer det en slags transformasjon av det vi har lært om over i våres kontekst og vår situasjon. Noen vil kalle det en translasjon, en oversettelse, som også innebærer en omforming av den kunnskapen. Den kunnskapen og det vi har lært om. Så det kan selvfølgelig skje ved at vi sitter hver for oss og reflekterer over de inntrykkene vi har fått, det vi er påvirket av, nærmest å meditere over det selv. Men vi har så mye forskning nå som viser betydningen av at lærerteam og lederteam for den saks skyld også, og ledere og lærere sammen reflekterer over ny teori, ny kunnskap, nye modeller og over sin egen etablerte praksis. Så det kan gjøre at overgangen, transformasjonen fra det vi har lært om til lokal kunnskap og vår kunnskap kan gå bedre. Og at sannsynligheten blir større for at vi kan komme opp på neste trappetrinn, som handler om å ta i bruk, forsøke ut, finne måter å handle på, hvor den kunnskapen vi nå er i ferd med å utvikle blir forsøkt i praksis. Vi blir ikke en bedre skole av bare å sitte og snakke, og vi har hatt mye snakk i norsk skole. Og vi har det fremdeles, og det er viktig i seg selv. Men hvis den snakken blir ufokusert, ufaglig og litt utfordrende, og den ikke handler om hva vi skal gjøre for å komme på neste trappetrinn, vel, så kommer ikke ny kunnskap elevene til gode i form av nye og bedre undervisningsmåter, vurderingsmåter, planleggingsformer, evalueringsformer for lærerne. I det hele tatt, det blir en stopp på snakknivå, og vi starter ikke med å prøve ut og praktisere. Vel, det er en del rapporter om satsinger i norsk skole viser, er at vi har utfordringer med å komme oss opp hit. I noen tilfeller så er det enkeltlærerne som forsøker ut nye, for eksempel varierte undervisningsformer, mer motiverte måter å jobbe på, for eksempel. Men det skjer ingen kollektiv læring i den forstand at det, kunnskapen som nå er utviklet blir begrenset til enkeltpersoner. Enkeltledere eller enkeltlærere her og der, og dermed blir skolen sårbar i den forstand at kunnskapen kan forsvinne med disse aktørene, lærerne og lederne, hvis de da slutter i skolen. Hvis vi skal unngå det, så må vi prøve å komme oss opp på neste trinn. Da har læringen gått fra å være individuell læring via gruppelæring til organisatorisk læring, som kjennetegnes ved at den kunnskapen som da blir utviklet ikke er avhengig av de som først lærte.
selv om noen av de som ja, kom til vår skole med noen av de nye tankene har sluttet. Og noen av de som deltok i et kompetanseutviklingsprogram, for eksempel, ikke lenger jobber i vår skole, så sitter arbeidsformene igjen i skolen. De er nedfelt i skolen på en sånn måte at kunnskapen er mindre avhengig av enkeltpersoner. Og dermed er konsekvensen for kollektiv praksis større, og sjansene for at kunnskapen skal, og læringen skal bli varig, er større. Vel, det er mange trinn opp. Og det vi ikke har snakket om er filter. For i modellen så er det 4 filter mellom hvert trinn. Og filter har jo den egenskapen at filter slipper igjennom noe og stopper andre ting. Og alt skal ikke slippes igjennom. Hvis vi hadde forsøkt å ta i bruk alle nye ideer om norsk skole, så ville det ikke blitt en god skole. Så noe skal legges igjen, og noe bør slippe igjennom. Helst bør slagget ligge igjen, og de gode gullkornene og den gode kunnskapen bør tas videre. Men hvis ikke vi har bevissthet om hvordan det skjer, så kan det være at filterne stopper og fører til at nye tanker og nye kunnskaper ikke kommer inn i vår skole og ikke bidrar til å forbedre vår praksis. Og da blir skolen vår seg selv nok. Vi blir en lukka skole. Vi blir nærsynt. Vi repeterer gamle mønster år etter år. Så spørsmålet er, hva kan gjøres for å redusere filter nummer 1? Vel, slike filter vil bestandig være preget av 2 faktorer. Det er de individuelle faktorene, og det er de kontekstuelle faktorene. De individuelle faktorene handler ja, for eksempel om enkeltpersoners holdninger, læringsevne, innstilling til prosessen vi nå er i gang med. Og slike ting kan være med og tilstoppe filtre. Men det kan også være kontekstuelle ting. Altså ting som har med skolen vår å gjøre, kulturen vår å gjøre, tilretteleggingen å gjøre, for eksempel. Så noen spørsmål man kan stille seg da. Grunnleggende spørsmål er jo, jobber vi systematisk med kompetanseutvikling hos oss? Og skoleutvikling? Har vi tenkt gjennom det? Hvis vi blir med i en eller annen forbedringsprosess, et utviklingsprogram, en nasjonal satsing. Hvis vi lager oss utviklingsmål på skolen vår som forutsetter nå at vi jobber systematisk for å nå disse målsettingene, er da lærerne og ledelsen samstemt i hvordan det nå skal jobbes? Har vi gått noen runder på hva det innebærer? Hvordan vi må forplikte oss for at vi skal lykkes? Og vi har så mange gode ambisjoner i norsk skole. Det er ikke på det nivået problemet ligger. Problemet ligger i større grad på forpliktelse og forståelse av hva det innebærer. Og et spørsmål her er jo også, hvor gode prosesser er det da kjørt? Har det vært god dialog med ledelse, mellom ledelse og lærere? Har vi utfordret hverandre på hva vi nå skal i gang med? Er vi bevisst hva slags utfordringer vi står overfor? Og så har vi noe i den nordiske tradisjonen som heter partssamarbeid, som kan være en stor fordel for å få til gode læringsprosesser. Så har ledelsen og arbeidsplasstillitsvalgt gått i dialog om hva det innebærer, det vi nå skal i gang med. Har det vært gode samtaler rundt det? Står det arbeidsplasstillitsvalgt og ledelse skulder ved skulder når beslutningen er tatt? I noen skoler så er de veldig dyktige på det, og vi har ledere som forstår betydningen av et godt tillitsvalgt apparat, og vi har også de skolelederne som ikke er det bevisst. Men vi har også de
tillitsvalgte, som ser på seg selv primært som ei vaktbikkje, og som ikke tenker på sin egen rolle som et potensial for å være med og påvirke skolen i rett retning og bidra inn i utviklingsprosesser. Vel, vi har et filter her også, som kan gjøre at det ikke blir utvikling av lokal kunnskap. Og det forutsetter jo da, for eksempel, at det er muligheter i skolen for felles refleksjon. For å kunne snakke om hvordan det vi nå har lært om, det vi nå går i gang med, utfordrer vår måte å tenke på, vår måte å handle på. Vel, tid er en begrenset faktor i skolen. Og i noen skoler så brukes tiden bevisst og veldig nyttig, fokusert, både til løpende oppgaver og til utviklingsoppgaver. I andre skoler så opplever ansatte at det er spill av tid. Men vi trenger avsatt tilstrekkelig fellestid, og vi trenger at den tiden blir brukt godt, og også rettet inn mot de utviklingsmål vi har på skolen. Og noe av det vi trenger da er å kunne reflektere sammen, særlig team av lærere som skal møte de samme elevene, reflektere over hvordan den kunnskapen vi nå er i ferd med å utvikle utfordrer oss, utfordrer våre måter å jobbe på, våre måter å tenke på. Har skolen gode rutiner for samarbeid og felles refleksjon? Og her kommer kontekstuelle forhold inn også, som hvordan er kulturen da? Hvordan er holdningene, innstillingene, normene? Finnes det subkulturer som fremmer læring? Eller finnes det i vår kultur tradisjoner og holdninger som gjør det at felles kunnskapsutvikling ikke blir prioritert? Og om vi nå har tilstrekkelig med fellestid, utfordrer vi hverandre? Er vi dyktige på å være faglig i refleksjonene våre? Eller blir det mer uforpliktende samtaler? Vel, det som skjer på det trappetrinnet kan være veldig avgjørende for om vi kommer oss gjennom neste filter. Og det filtret der, hvis det er tilstoppet, så kan det føre til at det ikke blir tatt i bruk ny kunnskap. Vi prøver ikke ut det vi nå har lært om. Vi forsøker ikke ut ideene. Vi lærer om mer variert undervisning. Vi lærer om mer motiverende måter å jobbe som lærer på. Vi snakker om nye former for samarbeid, planlegging, evaluering og så videre. Men det blir med snakket. Eller at enkeltlærere forsøker det ut. Så sentrale spørsmål her er, hvordan legger vi til rette for utprøving? Og har skolen et opplegg for kollegaobservasjon og veiledning? Og for å dele erfaringer etter at ting er prøvd ut? Nå sier jeg ikke det, at kollegaobservasjon og kollegaveiledning er et must for å komme gjennom det filtret. Men det jeg sier er at skoler som får til gode systemer for det, har en større sjanse for å få til et løft og forbedring av undervisning som ikke bare er begrenset til enkelt lærere. Og det er forskjell på skoler der ansatte har en holdning til kollegaobservasjon som at det vil jeg se på som mistillit. Og skoler hvor lærere sier at ja, du er velkommen inn i min klasse, du er velkommen til å se på hvordan jeg underviser. Jeg kan ha mine blinde områder, jeg vil gjerne ha feedback fra deg på det. Så det har med oppfatninger å gjøre, det har med holdninger å gjøre, det har med tradisjoner å gjøre. Og så har vi det med ledelse. Ledelse er viktig. Det viser så mye forskning. Og ledelse er noe som utøves på mange måter og på mange nivåer.
Noen ledere har sagt til meg at ja, hvis jeg skal følge opp mine ansatte, så vil det, jeg vil signalisere noe mistillit til dem. Jeg må stole på at mine lærere, de vurderer selv hva de skal gjøre, og hvordan de prøver å følge opp beslutninger og ta i bruk ny kunnskap. Og det er veldig bra. Men det å jobbe i en skole eller en virksomhet i det hele tatt, hvor man ikke opplever at ledelsen har en positiv, og nå understreker jeg positiv interesse for hva du holder på med, det er ikke nødvendigvis så motiverende. Og det finnes et alternativ til å bli oppfattet som kontrollerende som leder. Og det handler om å kunne avstemme forventningene i forkant. Når man går inn i utviklingsprosesser, forbedringsprogrammer, og ha klargjort at ja, som leder så vil jeg følge opp. Jeg vil være interessert i hvordan det går. Jeg vil høre med dere, og kanskje vil jeg komme ut i klasserommen også. Og det finnes undersøkelser som viser at i de virksomhetene hvor det skjer, så er det mye, mye større sannsynlighet for at nye kunnskap, nye tanker og nye ideer blir prøvd ut i praksis, og at erfaringene fra det kommer andre til gode. Altså, læringsprosessene blir styrka. Selvfølgelig handler det om tillit mellom ledelse og ansatte å gjøre, og det handler om måten en gjør det på. Men, som sagt, ledere som følger opp på en positiv måte vil høyne sannsynligheten for at det skjer kunnskapsanvendelse i bredere forstand og med flere enn bare blant enkeltlærere. Vel, vi skal ideelt sett komme oss gjennom filter 4 også, fordi at noe av de erfaringene vi gjør med utprøving, for eksempel mer varierte arbeidsformer, mer motiverende måter å jobbe med læring på, bedre samarbeidsformer, læreren imellom, felles planlegging og evaluering og så videre, kan være av en sånn art at den kunnskapen vi nå utvikler bør ta svaret på. Slik at den også kan anvendes neste år og årene etter. Så vi slipper å sitte der neste år etter at en situasjon har oppstått og snakke om at var det ikke sånn at vi snakket om det her i fjor også? Hva var det som skjedde da? Hva var det som vi bestemte? Hva var det vi sa vi skulle gjøre nå i år da? Hvis det skjer, så er det en indikasjon på at skolen ikke er god til å lære, og har et dårlig sett med organisatorisk hukommelse. Så for å komme gjennom det filtret, så kan vi stille sånne spørsmål som, hvordan ser vi for oss at ny kunnskap skal få konsekvenser for arbeidsformene hos oss? Det trenger ikke å innebære at noe blir skrevet ned eller tegnet opp, men det kan gjøre det. Det å få på plass et endret årshjul, for eksempel, i det kan det ligge nedfelt kunnskap som vi har utviklet. Sånn bør vi gjøre det til neste år. Hvis vi nå ser gjennom prosessen at ja, prinsippene vi bruker for timeplanlegging bør endres. Hvis vi ser at rutinebeskrivelser bør forandres, hvis vi ser at vi trenger en kontaktlæreperm som sier at når det og det skjer, så vet vi nå at da bør vi jobbe sånn og sånn. Hvis vi da får opp en prosedyre for hvordan vi skal jobbe med felles vurdering, med felles planlegging og så videre, vel, så skjer det en form for nedfelling av kunnskap. Som selvfølgelig må levende gjøres år for år. Men om noen slutter, som har vært sentral i å utvikle det, så kan det hende at de arbeidsformene lever videre på skolen, og nyansatte også får tilgang til det når de kommer. Skoler trenger måter å huske på. Og bevisstheten rundt hvordan skal vi huske, er det som kan hjelpe oss å gå fra kunnskapsanvendelse til organisatorisk læring, hvor kunnskapen blir uavhengig av de som først lærte. Vel,
Nå har vi vært igjennom denne modellen. Og som jeg sa, den er en grov forenkling. Den kan diskuteres opp og ned, fordeler og ulemper rundt den. Men spørsmålet er, hva kan vi bruke den til som en optikk, som en linse å se igjen? Det jeg skulle ønske var at det nå er noen lærerteam og lederteam som ser på, og som kan tenke seg nå å bruke den på det trappetrinnet som heter kunnskapsutvikling, nettopp for å drøfte og reflektere mer skarpt og fokusert og faglig rundt utfordringene vi har med å gå fra påvirkning av nye ideer og tanker og opp til organisatorisk læring. Alt skal ikke opp på de øverste nivåene, men vi bør ha bevissthet om hvordan vi skal jobbe for at det beste vi klarer å utvikle av kunnskap blir tatt i bruk og ikke bare forsvinner. For hvis det skjer, så får vi enda mer prosjekttrøtthet i norsk skole. Og da går vi inn i skoler og hører lærere og ledere si at ja, men hva kom ut av det forrige initiativet vi hadde, og det forrige prosjekt og program og så videre. Vel, en måte å tenke på er å prøve å unngå den fellen som ligger i å ha så mye fokus på de nederste trinnene. Det er initieringsfasene. Ha fokus på hvordan vi setter i gang og kursing og så videre. Det er viktig det. Og særlig er det viktig å legge grunnlaget for en felles forståelse, en felles forpliktelse. Men samtidig så er det viktig å ha fokus på de fasene som lenger opp, som er implementeringsfasen og institusjonaliseringsfasen. Implementering der vi tar ting i anvendelse. Institusjonaliseringsfasen der vi prøver å nedfelle det viktigste av det vi har lært i en kunnskap som varer ved noenlunde i hvert fall. Så tenk helhetlig, også fra toppen av stigen og ned. Og det skulle jeg ønske, det var at en modell som dette kan brukes til en læringsdialog. For å gå ærlig og lærende inn i felles refleksjoner i team på egen skole. Hva kan vi gjøre for å redusere de filtrene? Hva er det som gjør at disse filtrene stoppes til hos oss? For det skjer i alle typer virksomheter. Hva kan vi gjøre for å åpne filtrene? Hva bør vi legge igjen i slike prosesser? Men hva er det vi er lite bevisst og lite oppmerksom på, som gjør at kunnskapen blir værende på lavere nivåer, og bare enkeltlærere forsøker ut. For hvis det skjer, så betyr det at kunnskapen kommer ikke elevene til gode, bare de som er så heldige å ha de lærerne, som er de glødende hjerter. Og det vil ikke være bra for skolen. Elevene fortjener ikke bare gode enkeltlærere, de fortjener også et godt lærepersonale i en velfungerende skole. Takk for meg.